glaubt. Det er lydløs C4, ja. Ja, det er tre mann oppe toppen der. Åh, defib. Nej, jag tog den. Jag ska inte riva i mig. Går sånn å spåne på deg, Gevane. Jeg ligger nede. Blant deg forlåt. Må vi ta Bravoen. Jeg bytter til Jarvis, og plutselig skal alle helikopter på hele kanten. Kommer bort med meg.